Velkommen. Jeg sitter her i studio sammen med Leif Jakobsen, og i dag så skal vi snakke om jødenes historie. Jødene har jo en spesiell plan. Når vi leser Guds ord, så skjønner vi jo det at det er, og så er jo det mest forhatte folkeslaget som finnes i denne verden. Fortell litt om det, Leif. Ja, man kan nesten spørre, vet du, hva er det for noe med jødene? I nyhetsbildet så er det en veldig fokus på Midtøsten, på jødefolket. Og opp igjennom historien så har de vært utstøtt. Og etter at de fikk igjen sitt land i 1948, så har det vært en veldig oppmerksomhet på det som skjer der i Midtøsten. Så hvis man skal spørre, hva er det for noe med jødefolket? Hva er det for noe med Israel? Så tror jeg at man må gå ganske langt tilbake i historien. Helt tilbake til Edens hage. Ja. Der vi leser om Adam og Eva. Og slangen som fristet. Og mennesket falt i synd. Og hvordan Gud tok et oppgjør med slangen. Og jeg tror faktisk allerede der finner du kimen til det som har skjedd opp gjennom historien med dette fokuset på jødefolket. For der sier nemlig Gud selv til slangen, «Jeg setter fiendskap mellom deg og kvinnen, og mellom din ett og hennes ett, han skal knuse ditt hode, og du skal knuse hans hæl.» På grunnspråket på hebraisk står det at Gud vil sette fiendskap mellom deg og kvinnen, mellom din sæd og hennes sæd. Han, altså kvinnens sæd, skal knuse ditt hode, og du skal knuse hans hæl. Der ligger en profeti, ja, som var starten på det hele. For man kan spørre, hva er fortsettelsen av det? Jo, fortsettelsen er at Gud kalte Abraham fra Ur i Kaldea. Ut fra Abraham skapte Gud et folk, jødefolket, og i tidens fylde ble det født en sønn av en jødisk kvinne, Maria, Jesus. Og det var Jesus denne profetien pekte fram imot. Mm. For Jesus, han ble født av en jomfru. Det var ingen Adam inne i bildet. Så der kan man snakke om kvinnens sæd. Og Jesus Kristus, vår frelser, og jødenes messias, han skal knuse slangens hode. Det skjedde på Golgata kors. Der avvæpnet Jesus makten og myndighetene, stilte dem åpenlyst til skue. Så ser vi ennå ikke at alt er Jesus underlagt. Jesus ser vi, og en dag skal vi se at alt er ham underlagt når han kommer tilbake. Der har du perspektivet. Jødefolket. Jeg tror faktisk at hatet mot jødefolket egentlig er fra avgrunnen. Mm. Det er et djevelsk hat imot jødefolket. Fordi djevelen forsøker å stoppe Guds profeti fra Edens hage og ikke gjøre mulig den profetien å skulle oppfylles. Så er da jødefolket det folket som frelsen kommer fra. Ja. For frelsen kommer fra jødene. Og antisemitismen, som er historiens lengste hat, er altså et forsøk fra djevelens side på å stoppe Jesus, og hindre han å komme tilbake ved å
gjøre jødefolket til intet. Så hva er det med jødene? Hvorfor har de opplevd så mye elendighet opp gjennom historien? Jeg tror til syvende og sist er det et angrep fra avgrunnen, fra djevelen. For det vi ser nå i dag også, at jøder blir forfulgt over hele verden. Og til og med i Norge så er det jo jøder som føler seg mer trygge i Israel og har lyst til å flytte tilbake på grunn av at de føler ikke den tryggheten i Norge lenger. Men det står jo også det i Bibelen at Gud skal jo ta alle tilbake til landet. Og det er jo det vi kanskje ser nå i dag, at flere og flere jøder vender hjem da. Hvis vi først tar et par ord om det som du nevnte akkurat. Vi kristne har gjort en del vonde ting mot jødefolket. Mm. For det første har vi anklaget de for å ha korsfestet Jesus. Og vi sier at jødene er Kristusmordere. Det er de aldeles ikke. Det var ikke jødefolket som forkastet Jesus. Det var noen jødiske ledere, noen judaister, som forkastet Jesus. Folket Israel forkastet ikke Jesus. Så vi må bare slutte å kalle jødene for Jesusmordere. Det er de ikke. Vi kan ikke la et helt folk være kollektivt skyldig for det noen jødiske ledere gjorde. Men dette at vi ser på jødene som Kristusmordere, og derfor er det helt greit at de lider det de lider, er en forkastelig idé. Mm. Og så er det det at jødefolket, de har jo delt den samme evangeliet og den samme frelse som vi har. Før Jesus dro til himmelen og forlot disiplene, så ga han dem en befaling om de skulle bli fylt med den hellige ånd. Det skjedde på pinsedagen. Og dere skal være mine vitner. Den hellige ånd skulle sette disiplene i stand til å være vitner i Judea og Samaria, Jerusalem. Det er jo jødiske områder hvor det bor jøder. Altså, evangeliet om Jesus Kristus skal forkynnes for jøde først, og så for greker, som Paulus sier. Så jødefolket blir frelst på samme måte som oss, som enkeltindivider. Mm. Men det spesielle løftet som jødefolket har, det er at i en dag vil Jesu Kristi andre komme, skal bli frelst som et folk. Når de tar imot Jesus Kristus og erkjenner at det var han som døde på korset, han er såret for våre overtredelser og knust for våre misgjerninger, som Jesaja sier. Så, der har vi altså slått fast en del ting. Jødefolket har ikke en kollektiv skyld for at Jesus ble korsfestet. Derfor kan vi ikke forsvare det som skjer mot jødefolket og har skjedd med jødefolket opp gjennom historien, ut fra det. De har delt den samme frelse som deg og meg. Og de som i dag tar imot Jesus som sin Messias og blir messianske jøder, de blir en del av menigheten og blir med i bortrykkelsen når Jesus henter sin menighet. Men jødefolket som folk, Israel som nasjon, har løfter om å bli frelst på en dag når Jesus Kristus kommer igjen. Så det er flere sånne ting som vi må være klar over. Men antisemitismen er historiens lengste hat og er fra avgrunnen. Det kan ikke forsvares. Og det som du sier at i dag jøder bosatt i Norge kjenner seg truet, opplever trakasseringer, det er forferdelig. Mm. Og det er ikke en sivilisert nasjon som Norge verdig. Og jeg savner politikerne, våre statsminister, ministre for øvrig, at de står opp og tar tydelig til ordet imot antisemitismen, og at de fordømmer Hamas og fordømmer det som skjedde når Hamas angrep Israel. Så jeg savner en tydelig røst som tar et oppgjør med antisemitismen i vårt eget land.
Men det hviler et ansvar for oss som kristne, som troens folk, at vi velsigner jødene, at vi står med jødefolket og motarbeider det som skjer i denne tiden. Så nevnte du en annen interessant sak om at Israel vender tilbake til landet. Ja. Og det er spesielt. Ja. Og det står det om i Gamle Testamentet, at de skal bli løftet på ørnevinger, står det. Ja, ja. Ja. Og det er jo fly det er snakk om her, men de visste jo ikke hva fly var for noe når de skrev Gamle Testamentet. Så det er spennende tider vi lever i. Og vi ser jo at Israel, jøder, vender tilbake til sitt land. Det har vi sett lenge. Mm. For det har alltid bodd jøder i Israel, i Midtøsten, i Kanaans land, eller Palestina, som det en tid het, og som noen kaller det fremdeles. Det har alltid bodd jøder der. Men etter at sionismen ble født på slutten av 1800-tallet, så åpnet det opp for at jøder vendte tilbake til Israel. Og i Palestina-mandatet og Sanremo-avtalen og Balfour-deklarasjonen og alt det, så har jo jøder vendt tilbake. Og når staten Israel da ble opprettet i 14. mai 1948, så har jo jøder dyrket opp landet og vendt tilbake og bygget opp nasjonen fra ruiner som var lagt i grus fra eldgamle dager. Så det Israel vi i dag ser er jo en gjenoppbygning av det gamle Israel. Men jeg tenker på det med antisemitisme, og det er jo ikke noe nytt. Det er vel verdens eldste hat? Ja, og det har jo sin bakgrunn faktisk i rundt det som jødene feirer Purim, som jødene feirer på våren, sånn i mars måned. Og hvor historien er, i Persia var det en konge og en dronning. Dronningen skjulte sin nasjonale identitet, dronning Ester. Og hun gikk under radaren der i kongens hoff, selv om hun var en flott kvinne og dronning. Men så skjedde det at en av ministerne til kongen, Hamas, han hadde et stort ego, og så var det en jøde, Mordekai, som ikke hilste på Hamas. Og det syns Hamas lite om. Og han fikk høre at Mordekai, han er jøde. Men det var for lite for Hamas å drepe Mordekai. Han ville avstraffe hele folket til Mordekai ved å drepe alle jøder og plyndre deres eiendeler. Og Hamas tok kontakt med kongen og fikk til en avtale om at på en viss dag skulle alle jøder drepes og deres eiendommer plyndres. Da folket fikk høre det, hele folket i Susa kom i sjokk over det de hørte. Og Mordekai gikk til Ester og sa, Ester, nå må du tone rent flagg. Du er jødinne. Nå må du vise hvem du er. Og for akkurat for en tid som denne har du blitt dronning. Og Ester gikk til kongen og fortalte om planen til Hamas. Og det hele endte med at den galgen som Hamas hadde reist for at Mordekai skulle henges i, den ble Hamas hengt i. Og jødene fikk forsvare seg, og det ble ikke den pogromen som Hamas hadde planlagt. Der startet antisemitismen med Hamas. Så antisemitismen er historiens lengste hat. Du finner den beklageligvis i den første kristne tid, i oldkirken. Og blant kirkefedrene er det antisemitisme. Du møter det opp igjennom historien, og du møter den i dag. Så antisemitismen er som en pest som vi ikke greier å kvitte oss med.
Det jo mot all sunn fornuft. Mm. Det at noen skal drepes fordi de av en bestemt rase. Det jo ikke noen sunn fornuft i det. Det jo ikke noen logikk i det. Så den eneste forklaringen på antisemitismen at den kommer ifra avgrunnen, og den djevelsk inspirert. Og som en sivilisert nasjon og siviliserte mennesker må vi vende oss imot det. Ja, vi skjønner jo det at det satans på en måte metode for å prøve å stoppe det som profetert og det som skal skje i endens tid, at alle jøder kommer tilbake til landet sitt. Så det jo det han prøver å gjøre. Men det som så skremmende jo å se at regjeringer og landområder kaster seg på den bølgen her, og Norge jo vært en av de landene i Europa som kanskje har vært verst. Ja. Vi har stått på linje med Tyrkia, og det jo ikke vanlig kost egentlig. Og det skremmende å se den ensidigheten når det nyhetsformidlingen som vi opplever i den vestlige verden, i Norge, men også i andre land i Vesten. Men Norge skiller seg faktisk ut negativt. Så den nyhetsformidlingen som dekker over det onde som Hamas har gjort, og løfter fram det negative som de kan finne og si om Israel, det skaper jo et inntrykk som med å gi næring til antisemitismen. Men hvis vi skal spørre videre, Joar, hva det for noe med jødefolket? Ja. Så kunne jeg tenkt meg å trekke fram noe positivt. Ja. Altså, jødefolket har jo i forhold til folketallet, antall jøder, ja, en utrolig overrepresentasjon når det gjelder priser, Nobelpriser, i medisin, i fysikk, i andre vitenskaper. Så de ligger jo veldig langt fremme når det gjelder innovasjon, økonomi. Altså det Israel jo et samfunn som ligger helt i front når det gjelder oppfinnelser og oppdagelser og utvikling av ny teknologi. Så man kan jo spørre, hva det for noe med jødefolket? Det jo flere, altså det er noe genialt. Mm. Så de velsignet på en helt spesiell måte, altså. Ja, for når vi leser Gamle Testamentet, så skjønner vi at jødene var jo Guds folk. Og det jo, når vi leser og ser hva jødene på en måte gjorde, så det jo en demonstrasjon at så lenge de følte Gud, så var de jo velsignet. Så det jo, vi kan jo lære mye av å lese Gamle Testamentet og lese jødenes historie. Men som du sier også, så det er jo Guds folk den dag i dag. Israel, eller jødefolket, er Guds demonstrasjonsfolk. Og det er sant det at de hadde helt spesielle løfter dersom de fulgte Guds bud. Og så hadde de løfter om forbannelse, ja, hvis de ikke fulgte Guds bud. Men det er noe, det er som om Gud har velsignet dette folket på en helt spesiell måte. Og de deler også med seg av sine oppdagelser og oppfinnelser. Ikke minst innenfor landbruk, så har de gjort oppfinnelser og utviklet teknologier som de deler med seg til andre nasjoner og folk, ikke minst i Midtøsten, men også ellers i verden. Så Israel er Guds demonstrasjonsfolk. Men det er også en demonstrasjon på at Gud holder sitt løfte, holder sin hånd over folket, selv om Israel vendte Gud ryggen, så har Gud aldri forkastet Israel. Gud har aldri vendt de ryggen. Og i dag er Israel en republikk, og det er et senter for ugudelighet på mange måter. Ja. Det er definitivt ikke, de fremstår ikke som Guds folk når du ser på deler av det israelske samfunnet. Men Gud har ikke forkastet de, og Gud kommer aldri til å forkaste de. Men når tiden er inne, så vil Gud på en helt spesiell måte
oppreise Israel igjen, og de vil bli den førende nasjonen i verden. Det står i Bibelen at vi skal be om fred for Jerusalem. Ja. Og jeg ber om fred for Jerusalem. Men det var også et annet løfte, eller påbud da, som Gud ga til Israel. Og det var at de skulle ta vare på den fremmede iblant dem. Så Gud er ikke sånn at han bare velsigner ett folk. Gud elsker hele verden. Og når Gud utvalgte Israel for en helt spesielt oppdrag i frelseshistorien, så ga han også Israel det påbudet at de skulle ta vare på de fremmede som bodde iblant de. Og du kan jo lese i lovene i Mosebøkene hvordan de fremmede, ikke-jøder, som bodde blant jødene, de skulle ha de samme privilegier som jødene hadde. Så det er faktisk det eneste folket som Gud har sagt, du må ta vare på de fremmede som bor iblant deg. Gud tenker ikke bare på jødefolket, men når Gud velsigner jødefolket, så vil han også velsigne de som bor i Israel. Og der må jeg si at det bildet som fremstilles i dag av jødefolket, at de beskyldes for apartheid. Det er absolutt ikke apartheid i Israel. De som bor i Israel og er ikke jøder, de har jo del i de samme rettigheter, privilegier, velferdsordninger, studiestøtte og så videre, som jøder har. Så det er også denne løgnens far fra avgrunnen som forsøker å tegne et bilde av Israel som ikke er sant. Nei, og vi har jo vært i Israel, og det er jo det media på en måte ikke fanger opp, da, at jøder bor jo sammen med arabere, side om side, i store deler av Israel, og det er jo ikke noe apartheid-styre eller stat som gjør noe sånt nå. Men det får liksom ikke media med seg. Og så er det jo snakk om, du var jo litt inne på det med Judea og Samaria også, det som verden kaller for Vestbredden, da. Okkuperte Vestbredden. Det er jo ikke okkupert der lenger. Vestbredden var okkupert fra 1948 til 1967. Det var når Jordan okkuperte det. Ja. Da var den okkupert. I dag er ikke den okkupert. Og det er jo mennesker som har bosatt seg der, men de føler jo at generasjoner etter dem kommer egentlig fra området der. Så det de egentlig gjør er å komme hjem da. De har en overbevisning om at de skal bygge landet, og de skal bo der forfedrene sine bodde da. Og det er jo de såkalte bosetterne da. Og det er jo ikke noe okkupasjon det. De flytter jo inn der det ikke bor folk og bygger opp boliger da. Judea og Samaria er jødisk og israelsk kjerneland. Myten om den okkuperte Vestbredden er noe som er produsert av FN. Verden tror jo, og våre politikere her i Norge tror, at da FN vedtok sin delingsplan i 1947, så er det gyldig internasjonal rett. Det er du aldeles ikke. Skal du gå til rettsgrunnlaget for Israel, så må du gå til San Remo-avtalen i 1920. Der ble det rettslige og internasjonale rettslige grunnlaget lagt for Palestina. Og FN kan jo ikke veta noe som helst som har gyldighet som internasjonal lov. Nei. Så det bildet av han som skrev under den avtalen, det ble jo ødelagt nå faktisk. Ja vel. Destruert var en aktivist som skjærte det opp og spraymalet det faktisk. Ja, det var Bolfor som utarbeidet Bolfor-deklarasjonen. Ja. Bildet av han, eller maleriet av han, ble jo ødelagt. Men det her var det vi rakk i dag, men vi skal lage flere programmer, så bare da sier vi takk herifra.